Klokka er tre på ettermiddagen, da en politibil med to bevepnede konstabler og en vaktmann fra Norges Bank kjører inn i bakgården til hovedpostkontoret i Drammen. I bagasjerommet ligger postsekker med kontanter og sjekker til en samlet verdi på over 10 millioner kroner. Mer enn 100 millioner i 2021-verdi. De to politimennene som går ut av bilen har vært i bakgården med verditransport til postkontoret tidligere. Arbeidsdagen går mot slutten, og de skal utføre rutinemessig kontroll og overlevere pengene. En tralle er kjørt fram på rampen, og vaktmannen begynner å losse sekkene. Det er ikke noe som skiller denne dagen fra andre. Men de ser ikke mennene som kommer inn i den folketomme bakgården. Ranerne krever nøklene til bilen og kommanderer politimennene til å legge fra seg våpenet. Men den ene betjenten nøler. Raneren spenner da hanen og retter revolveren mot ham. Kula fra revolveren går over politimannen. Det er ikke tvil om at ranerne mener alvor. De kommanderer alle ned på bakken. De to ranernes plan er enkel og effektiv, men risikabel og utenkelig. De skal stjele selve politibilen med sin millionverdi i bagasjen. Mens den ene raneren holder politimennene i sjakk fra politibilen, setter den andre seg i et kjøretøy de har parkert på gårdsplassen på forhånd. Alt virker planlagt ned til minste detalj, og Norgeshistoriens største ran er over på kort tid. Det ingen vet er at ranet kun er finalen i en uoppklart bølge av spektakulære ran. En serie handlinger i stand til å endre Norge. Og nå til Drammen, der Eidsivating lagmannsrett i dag startet rettssaken mot de to bankranerne, Martin Pedersen og Bjørn Olav Alstad. Det skal gå to år før Tønsberg-gutten Martin Pedersen må betale for å ha sjokkert Norge. 19 uoppklarte ran begått av en ung mann fra en velstående familie. Det er kanskje å gjøre han litt viktigere enn det han er, men jeg tror nok på en måte at det der var en øyeåpner på den måten at det var liksom en fra øvre middelklasse, for å si det sånn, da, som liksom ble bankraner, og som gjorde det så gjennomført, og som levde av å gjøre det, og i skjul i så lang tid. Vi tilhørte den, ikke akkurat overklassen i Tønsberg, jeg vil ikke si det, men det var jo masse skipsredere der i Sandefjord fra den gangen. Og dette var jo venner av moren og faren min. Faren min var formann i Tønsberg Handelsstand, og han lånte ut penger gjennom bedriften da, til vanlige folk, og hadde en høy status for det. Da jeg ble 18 år, så hadde vi en svær sort Mercedes som jeg kunne bruke så mye jeg ville. Og sånn. Jeg var en bortskjemt overklasse, eller høyere gutt da. Men gutten med kjærlige foreldre og et møblert hjem skulle ikke følge i farens fotspor. Vinteren 1974 er 22-årige Martin Pedersen student ved Eik læreskole. Men mistrives og kjenner at livet mangler retning. En natt drømmer han at han synker ned i et bunnløst hull. Han står opp og ser ut på veien nedenfor, der noen biler passerer. De er på vei et sted. Kanskje mot noe bedre og mer spennende enn hans egen tilværelse. Når det gjaldt fremtiden, så hadde jeg liksom ikke tenkt så nøye. Jeg tenkte ikke så nøye gjennom den. Jeg kunne ikke se for meg selv som lærer. Jeg hadde vært lærer mens jeg var i militæret. Da gikk de i Palestina-skjerf, og han kom i dress, og det ble krasj. Jeg tror det her var noe han gjorde for egentlig å tilfredsstille mora si. Men jeg tror han fant fort ut at både at den politiske siden som var i læreryrket den gangen der, det var så fjernt fra han, pluss at den lønningen som lærer var jo så dårlig at den hadde jo ikke han kunnet legge måned på en gang. Jeg hadde aldri passet inn i det miljøet. For der følte jeg det at du kunne ikke si hva du mente. Du måtte være stereotyp, du måtte være lik dem. Og hvis ikke var det, så var det en drittsekk. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!